Det var jo precis som det ble på killkvelden, var det ikke? Nått. Ja. Vi unner faktisk killerne å ha killkveld. Förstörde vi den? Ja, ja vi förstörde ju. Men ni har inte förstört våran. Vad har vi förstört för någonting? Vi tog öl. Den här stämningen. Ni sa att ni hade levererat. Men fan är det? Jag kommer gå och rota i någon annans låda. Ja, man skulle gå i din låda eller i din egen låda. Då gör skulle det hela grejen. Personlig integritet, tack. Men det handlar bara om att man inte kan unna andra någonting. Skit. Vems öl var det? Vad är det med skitsnack? Unna andra någonting. Vad har vi förstört för den här fattar liksom inte. Men, skulle vi gå i din låda, då skulle fan bryta helvete lösa inne. Ja, men poenget er at når vi vil spare et øl, hvorfor kan dere unne oss det da? Hvis dere har spart på ting, så er det aldri godt å slattre. Jeg drakk bare én øl på søndag. Ja, men det er ikke Richard. Det er bare at når vi sparer på ting, hvorfor skal vi få ha? Ja, men hva kunne man sagt da? Men om jeg ikke har fem øl i det meste, en måndag eller en tisdag, ja. Da går ikke jeg til deg 10 ganger og sier du har lemt inn ølen, du måtte lemne inn ølen. Jeg skiter vel faen om du har øl i din veske. Det er vel din jævla grej. Precis! Det lägger väl inte jag med? Exakt! Nu ska inte du springa till Anna och fråga den 10 gånger en måndag. Har du lämnat in ölen? Det måste du. Har du lämnat in ölen? Det måste du. Hvis dette er så stor oppstansen, skal dere få all alkohol min i morgen. Men det var bare kul! Ja, det var kul, men også dere skal få det. Så forstår de! For at du skal få alt alkoholen min i morgen. Nei, men det er samme, da. Du skal få all alkoholen min i morgen. Ja, men Richard har ikke med det å gjøre. Nei, men du får all alkoholen min i morgen. Det er bare at man må unne andre ting. Ja, vær så god. Takk. Det er bare tråkig at man ikke... Nei, men det er klart. Dere kan få drekke all alkoholen min i morgen. Altså, det bruker meg. At man er missønnsam. Nei, men dere kan få lov til å drekke all alkoholen min i morgen. Men Richard, vi bryter oss om alkohol. Det startet som en rolig grei. That's it. Det kunne hende vi kjøpte nå. Det kunne hende dere antagelig så hadde vi fått det sånn som nå. That's it. Men, altså, men det er likevel så må dere lage av verden, ikke sant? Det var bare en kul grei. Det har ikke med det om dere lemmer. Det var en jævla kul grei, men uansett hva det har vært... Det virker vært, ikke sånn. Om det har vært noen andre ting vi ikke har fått lov til å ha her, hva så har du levert inn. Det er bare at man ikke kan unne andre noen ting. Det er det som er greia. Hva det da? Det hva er det ikke unner folk? Tydeligvis hva unner ikke jeg folk, Karis? Tenk deg om nå. Hva unner ikke jeg folk? Vi har hatt øl, for eksempel. Hva, det var øl, ja. Ok, så jeg unna ikke dere. Jeg kunne ikke drive litt med dere. Det var derfor du sa til Anna 10 ganger at vi skulle unne dere. Altså, jeg kunne... Altså, det var 4 gutter, altså 5 til sammen som var med på det. Ja. Dere sitter og prater på én nå. Men det er fordi du sa til Anna 10 ganger at vi måtte levere ølen, levere ølen, levere ølen. Jeg sa ikke 10 ganger heller. Nei, men... Jeg prøvde å si det. Ja. Ja. Men vi snakker nå bare kommersielt. Og så dere sier til meg, du sier til meg at jeg ikke unner andre. Hva er det jeg ikke har unna deg, Karis? Nå må du svare. Jeg sa snakket om situasjonen her, jeg snakket om ellers. Nei, altså da var det 4 andre, da unner ikke vi gutta dere noen ting. Altså, herregud, om det er, altså det, jeg gidder ikke å lage 3. verdenskrig for deg, altså det var en kul grei. Ja, dere skal få alkoholen. Nei, det hadde vært en kul grei at få alt lykkes sammen. Hjemme da, Max. Det hadde vært en kul grei at få til frem da, man bare, joho, her har vi sparat. Ja. Det er skitsamme i alt. Det er bare prinsipen at det måtte gå så kveld. Ok, se her nå, se her nå. Det er død, hold kjeft og se her nå. Når vi hadde øl, som du sa, vi hadde 2 tvåter, og vi hadde 2 mjød. Det hadde vi. Det ble tatt. Hvor lenge har dere hatt øl der? Hvor lenge har dere hatt øl der inne nå? Sen! Søndag? Det er min sin. Ja, akkurat. Og hvorfor er ikke det borte? Ja, men det er akkurat det som er problemet, Rikard. Ja, det irriterer litt. Ja, men det er fordi at ikke, sånn at du får gjemt noen ting, da kan vi få gjemt noen ting. Hvis vi får til å gjemme noen ting, hvorfor kan du unne oss det? Eller dere? Kanskje det låter oss få gjemme dem i 3 dager. Ja, dere kan bli gjemme dem. Ja, men da kan vi gi dem 6 øl nå. Så det jeg mener, Rikard. Da kan de ta 2 hver. Vi har aldri kommet til å sladre på dere, bare for at ikke vi har hatt øl. Vi skal jo ta noe øl. Men altså, vi trenger ikke ølet. Ja, forlåt, jeg sier forlåt. Og derfor så kjøper vi noe ølet, så dere får nye. Nei, vi skal ikke ta. Nei. Ja. Men det som irriterer meg litt, det er når du, Karis... Nei, skit sammen. Når du, Karis, sier at jeg ikke unner dere nå. Men det börjar som en kul grej, og vi kanskje kan avslutte det som at det bare ikke er så mye. Men det handler om 4 øl, det er ikke så mye kul. Nei, vi skiter det. Det var en rolig grej, og det var en rolig grej, og det var jævla... Det var tråkig, for det var faen nære, ass. Ja. Eller det var ikke nære sen, det var faen på onsdag, da. Nei, torsdag. Jeg mener ikke at du ikke unner noen, noen ting godt, Rikard. Ja, det, det var til i morgen vi skulle ha haft. Det vet jeg at du gjør, Rikard. Det vet jeg at du gjør. Og jeg sier ikke at du er en dårlig person. Jeg sier ingenting sånn. Jeg bare synes at det her var litt... Altså, vi har aldri kommet til å gjort det med dere, selv om det var en rolig grei. Ja, men vi hadde gitt dere uansett. Ja, men det var en rolig grei. I hvert fall jeg. Ja. Men da er vi ferdig med det. Så da sier vi forlåt hvis det ble kjapt sånn, for det var ikke det som var poenget. Jeg har ikke det for noe for noen ting. Nei, du gjør ikke det for noen ting, så det er ok. Det er det vi er vant til. Det er ok. Jeg skjønner ikke hva du er så sur for, Jessica. Hva? Jeg skjønner ikke hva du er så sur for. Har jeg vært glad de siste 5 timene, tror du? Ja. Nei. Å, nei. Nei. Nå har du fått